Men nå skal vi ha gleden til å høre Sindre dele Guds ord med oss. Og ta imot ordet fra Herren denne formiddagen, denne halvtimen. Vi er så takknemlige for deg, Sindre. Så takknemlige for å kjenne Gud sammen med deg. Du er en Guds mann. Du og ditt hus. Vær så god. Takk skal du ha. Godt å være her. Vi har hatt noen fantastiske dager sammen. Og det er ikke slutt enda. Det er bra. Vi skal gå sammen til første Mosebok. Den første preken jeg prekte etter jeg ble utfordret av min daværende ungdomspastor Terje Hystad, det var om tro. Den første preken jeg noen gang sine preker på lys og salt, er om tro. Så tror jeg ikke det blir den samme preken som jeg prekte der på 90-tallet. Jeg håper jeg har sett litt mer siden den tid. Men jeg skal ikke si om hverken han blir bedre eller verre. Det er ikke så viktig for så vidt heller. Første Mosebok, vi får det litt på skjermen her etter hvert, vil jeg tro. Første Mosebok 21, vers 33, skal vi lese et par vers der. Abraham plantet en tamarisk i Beersheba, og der påkalte han Herrens navn, den evige Gud. Abraham ble boende som innflytter i filisternes land i lang tid. Når vi leser senere i 1. Mosebok 22, 19, så kan vi lese at Abraham ble boende i Beersheba. Og det interessante er at han plantet seg et tre der, for et tamarisk, det er et tre eller en stor busk, kan det også være, som får et veldig sånn rikt løvverk. Og i motsetning til min kombikamp, så er det gir det en sånn avkjølende skygge på en solfullt dag. Det er en grunn til man kommer seg tidlig opp på morgenen når det er fint vær på lys og salt. Men hvorfor planta Abraham dette treet? Var han en mann med grønne fingre? Det sier Bibelen lite om. Men det er nok flere grunner til han gjorde det. En grunn tror jeg det var en sånn en statement, en sånn en erklæring av sin tro. For du vet at etter hvert som dette treet vokste seg og ble større og større, så var det ikke så lett å skjule det. Men han gjorde det for å ha et sted hvor han ville søke den levende Gud. Og så tror jeg det var en proklamasjon av sin tro. Men jeg tror at dette treet ble et sted hvor han gjentatt ganger søkte tilbake, nettopp for å bruke kvalitetstid med Herren. For å søke Gud, for å samtale med Gud. For å la sin tro få lov å få et grunnlag for å vokse og utvide seg. I 1. Mosebok 12 så kan vi lese at Gud kaller Abraham, eller Abraham, som han hette på daværende tidspunkt, til å forlate landet sitt og slekten sin for å dra til det landet som Gud skulle vise ham. Og så leser vi der i 1. Mosebok 12,2 at Gud sier til han at «Jeg vil gjøre deg til et stort folk. Jeg vil velsigne deg og gjøre navnet ditt stort. Du skal bli til velsignelse.» Det var en ganske voldsom greie å få. Og i vers 3 så sier Gud til Abraham at i deg skal alle slekter på jorda velsignes. Det er ikke småtteri. Jeg tror ikke at Abraham så og forsto alt med en gang. Jeg tror når vi leser hele Bibelens vitnesbyrd om Abraham, så ser vi at han hadde en voksende tro. At han lærte først og fremst Gud bedre å kjenne. Og ettersom han lærte Gud bedre å kjenne, så forsto han mer og mer hva var det Gud hadde talt om. Hva var det Gud hadde lovt. Jeg ønsker å snakke litt om tro, og en voksende tro med deg i dag. Du skjønner, jeg hørte nå nylig her, for faktisk siste uka, hørte jeg Øystein Gjerme, som er leder for pinsebevegelsen i Norge, si i en tale at han sier det at det er «Bli ikke pensjonist med din barnetro», sa han. «Bli ikke pensjonist med din barnetro». Og så kan du høre det på forskjellige måter. Du kan bli litt sånn «Ja, er det noe galt med barnas tro? Er det noe galt med min tro?» Nei, men poenget hans er at en tro kan vokse. En tro kan utvikle seg. En tro kan modnes. Derfor er han sier, bli ikke pensjonist med en barnetro. Plant deg åndelig talt en sånn tamarisk som kan være et sted hvor du kan være sammen med Gud, lære han å kjenne, og kjenne at når du er sammen med Gud, så skjer det noe med troen din.
Når du han får lov å tale til deg gjennom sitt ord, så skjer det noe med troen din. Den vokser, den modnes, den utvikles. Jeg har lyst til å si til oss alle, og spesielt til dere unge, lær dere noen gode åndelige vaner. Hva mener jeg med det? Lær deg å ha et liv i hverdagen med Jesus. Lær deg gode rutiner hvor du styrer tida di til å finne tid til Gud, til å være sammen med han, til å lese hans ord, til å tilbe, til å lytte. Ikke vent, ja, jeg skal vente, for det er en sånn voksen ting. Jeg venter til jeg blir 40. Nei, gjør det nå. Og hvis ikke du vet hvordan du skal gjøre det, snakk med noen andre som du vet gjør det. Og ta deg noen praktiske tips, og ta deg noen praktiske tips av det. Fordi at troen din skal få lov å vokse og utvikle seg. For jeg tenker at dette treet, det ble en sånn et sted hvor Abraham ventet tilbake igjen og igjen. Og hvor han, sånn som Jeremia snakker om i Jeremia 3:18, at han søkte Herrens råd. Så tror jeg også han av og til gikk ut på kveldene, og så kikket han opp i himmelen, og så prøvde han å telle stjernene. Det er godt mulig han ga opp etter hvert. Men samtidig som han kanskje ga opp og telle stjernene etter hvert, så ble han bare overveldet Guds storhet. Og i det han så mer av Gud, så så han mer hva Gud hadde talt til han om. Når vi kommer til kapittel 22, så i første Mosebok, så ser vi denne hendelsen og historien om når Gud prøver Abrahams tro. Du vet, Gud, han prøver troen vår av og til. Jeg har enda ikke opplevd når Gud prøver troen min at det har vært behagelig mens det foregår. Men når jeg ser tilbake, så er jeg takknemlig for hver gang han har gjort det. Fordi at det har styrket min tro, min overgivelse, min tillit til hvem han er. Og så har det styrket min tillit og min tro til hva han har talt om. Men det er aldri behagelig når det skjer. I Hebreerbrevet 11, vers 17, så beskrives den hendelsen når Gud prøver Abrahams tro. Det blir skrevet på denne måten at i tro bar Abraham fram Isak som offer da han ble satt på prøve. Sin eneste sønn var han villig til å offre enda han hadde fått løftene. Og det var blitt sagt til ham, gjennom Isak skal du få en ett som skal kalles din. Så i tro og i overgivelse til Gud, så bandt Abraham sin sønn Isak. Han gjorde klar kniven. Og så hører han Herrens engel rope fra himmelen. Legg ikke hånd på gutten. Gjør han ikke noe. For nå vet jeg at du frykter Gud, siden du ikke har spart din eneste sønn for meg. Du skjønner, Abrahams tro til Gud var kommet dit hen at han strekte seg lenger utover det han selv kunne forklare eller forstå. Jeg husker Terje Dale sa for ganske lang tid tilbake at jeg forstår ikke alt ved Gud. Og så tenkte jeg, oi, når en apostel kan si det, ja, da kan jeg også si det. Gud er mye større enn den du og meg er i stand til å forstå og forklare. Men jeg vet en ting. Jeg tror på Gud. Jeg har tillit til Gud. Jeg er overbevist om at han er god. Også når han sier ting jeg ikke forstår. Også når han sier ting som går ut over min forståelse, og ikke minst ut over min komfortzone. Så vet jeg at jeg skjønner ikke Gud. Dette er utfordrende. Dette synes jeg rett og slett er vanskelig. Men jeg tror at du er god. Abraham kunne umulig ha forstått hva Gud ville han skulle gjøre den dagen. Men han valgte å stole på Gud. Troen hans var Monas. Troen hans var kommet dit hen at Gud, du har vist meg trofast frem til denne dag. Dette er ubegripelig for meg menneskelig sett. Men jeg velger å tro og stole på at din plan og hensikt er større enn jeg fatter og begriper. Så jeg handler på det. Men Gud er full av nåde. Han var bare opptatt av å se Abrahams hjerte. Var hans hjerte fullt og helt overgitt til han? Det er interessant når vi leser om dette i 1. Mosebok 22, og vi leser i vers 5. Der kommer denne troen til Abraham fram når han sier til tjeneren før Abraham og Isak går opp på fjellet, hvor han sier, slå dere til her med eslet. Jeg og gutten vil gå bort dit og tilbe. Og så sier han, og så kommer vi tilbake. Hebreerbrevet 11, vers 19, sier at Abraham regner med Gud, at han har makt til å vekke opp de døde. Derfor fikk han sønnen tilbake, og i dette ligger et forbilde. I Rombrevet 4 så beskrives Abrahams tro på denne måten, at han trodde på han som gjør de døde levende, og byr at det som ikke er, skal bli til. Det er den Gud vi tjener. Han som er allmektig,
Han som er i stand til å gjøre de døde levende, og til og med by det som ikke er som det skal bli. By det som ikke er at det skal bli. Det verset der har jeg brukt mange ganger, og bruker fortsatt mye når jeg ber til Gud. For når vi over til å be til Gud, så opplever vi at den hellige ånd leder oss inn til å be for mennesker og be for situasjoner som menneskelig sett ser umulig ut, ser låst ut. Men da kan vi be til han som er i stand til å kalle på det som ikke finnes i det synlige. Og kalle på det i det usynlige. Og si, Herre, la oss se en forandring i det synlige. Jeg vet ikke hva du opplevde og hvordan du har tatt imot når du har hørt apostler og profeter disse dagene snakket om at vi lever i vekkelsestiden. Har det gjort noe med troen din? Har det vekt noe i troen din? Har det, på engelsk heter det, har det stirred up troen din? Har det vekt noe i troen din? Har det sagt ja, amen? Eller har det sagt nei, nå må du rulle inn? Når vi hører apostler og profeter proklamere, så gjør de tro at de har sett noe i det usynlige. At Gud er større enn det som vi ser i det synlige. Og troen strekker seg inn i det usynlige. Og vi skal snart se på det. Troen strekker seg og ser inn i det usynlige. Og så kaller vi på det som er det usynlige. Og når vi kaller på det som er usynlig, tro til hva Gud har sagt, så kan vi leve denne tilliten og faktisk forberede oss på og se at dette kommer til å bli en synlig realitet i livet deres. Det gir meg håp. Det gir meg håp for de menneskene jeg ber for. Det gir meg håp for landet deres. Takk, Gud, for tro. Her var det ikke noe å trykke på, men det kommer kanskje. Tro, det er å se. Se med troens øyne. I Hebreerbrevet 11, vers 13, så skriver det at om de trosheltene, blant annet Abraham og gjengen, at de bare så det langt borte. De hilste det, og de bekjente at de var fremmede og hjemløse på jorda. Tro er å se. Tro er å se inn i det usynlige. Tro er å leve i det synlige ut fra det usynlige. Fordi at det vi ser har sitt opphav i det usynlige. Men tro er ikke sånn at troen gjør at vi får se hva som helst. For bibelsk tro er ikke ønsketenking. Hebreerbrevet 11,1 sier at troen er en pant, det er en virkeliggjøring, en garanti eller visshet på det vi håper. Bevis for det vi ikke ser. Du skjønner, troen den kommer fra et sted. Og den har et utgangspunkt, og den har et mål, og det er Kristus. Han er vår tros opphavsmann og fullender. Så det er Kristus oppstått. Kristus på tronen som Herre og Konge, som troen fester vårt blikk til. Og da er det interessant når Jesus snakker om Abraham. I Johannes 8, vers 56 sier han, deres far Abraham jublet over å skulle se min dag, sier Jesus. Han fikk se den dagen og frydet seg. Så Jesus sier, Abraham så meg. Abraham hadde en åpenbaring av meg. Og det synes jeg er fascinerende. Så det var løftet om Kristus som Abraham fikk se med troens øyne. Han så det langt borte, men han hilste det. Han sa, dette identifiserer jeg meg med. Dette forstår jeg ikke fullt ut. Dette kan jeg ikke holde en bibeltime for Isak med. Men jeg ser det. Og jeg bekjenner at dette er en del av. Dette kommer. Dette tror jeg på. Han levde en åpenbaring av at Gud hadde en plan og en hensikt. Og den var Jesus Kristus. Tror jeg så. I Johannes kapittel 1, vers 45-46, så leser vi om Philip, som ga Nathanael en helt spesiell invitasjon. Johannes 1, 45, Philip traff Nathanael og sa til ham, vi har funnet ham som Moses har skrevet om i loven, og også profeten har skrevet. Det er Jesus fra Nazaret, Josefs sønn. Kan det komme noe godt fra Nazaret? Sa Nathanael. Philip svarte, kom og se. Kom og se.
Kom og se hva for noe. Kom og se Jesus. Har du sett alt det som Moses skriver om Jesus? Har du sett alt det profetene taler om Jesus? Har du sett alt det Bibelen åpenbarer og taler om Jesus? Jeg tror ikke du har det. Jeg har det ikke. Det er så mye mer å se av Jesus. Så Bibelen gir oss en daglig invitasjon. Kom og se. Kom og sett deg ned under ditt åndelig talt, billig talt, din tamarisk. Sett deg ned der. Steng verden utenfor en stund. Gå inn i ordet. Se mer av Jesus. La han få lov å modne din tro. La han få lov å gi næring til din tro. La han få lov å bli hele fokuset for din tro. Og merk at det gjør noe med deg. Merk at det gjør noe med hvordan du ser omstendighetene dine. Merk at det gjør noe med hvordan du tenker om deg selv, tenker om de menneskene du er rundt, og hvordan du tenker om det du er en del av. Når Jesus får lov å komme i sentrum. Og så handler det om å leve ut fra det vi ser. Jeg synes det er lærerikt å følge Abraham og de andre trosheltene i Guds ord. Og lære hvordan deres liv var styrt av det de så med troens øyne. Og så synes jeg det er utfordrende også. Jeg husker, det var ikke så lenge etter vi var blitt kjent og blitt en del av kristen fellesskap, så hørte jeg Nordleif forkynne en gang. Jeg vet ikke om det var på Stord eller hvor det var henne, men det er ikke så viktig. Hvor han talte om dette å ikke være styrt av det ytre, men å være styrt av det indre. Du vet, troen gjør at vi ser det ytre på en annen måte. Men troen gjør at vi, når vi ser Kristus på tronen, så er vi styrt av det som kommer innenfra. Men det er ikke alltid like lett. Dagsform, eller situasjoner på jobb, eller den der irriterende naboen, eller den der broren som Herren har satt deg sammen med, som har de uvanene, og så er du så perfekt selv. Så. Det er ikke alltid lett. Kan bli så fort styrt av det som er det ytre. Jeg tror Abraham hadde funnet en nøkkel med denne tamarisken. Det er å ha en plass og sette seg ned. Stenge verden ute for en stund. Jesus snakker om å gå inn i lønnkammen. Lukke døra, sier han. Og bare være sammen med himmelske far. Vi sang denne nydelige lovsangen hvor vi står i beundre Jesus. Og når vi beundrer Jesus, så er han så stor og så mektig og så praktfull at det er ingenting annet som klarer å stjele hans oppmerksomhet. For han er usammenlignbar med noe som helst. Noen ganger når jeg ber, og i mitt lønnkammer, så ikke bare noen ganger, jeg ønsker det daglig å si, og ikke bare starte rett ut med en masse greier å be om og masse forbønn, jeg ønsker bare å starte ut og prøve å se Jesus. Og kjenne at det er noe inni meg, en kjærlighet, en hunger og en lengsel etter å se han. Han som er så skjønn. Han som er så fantastisk. Han som er så god, og så merker jeg at det skaper tro i meg i forhold til de tingene som trengs å bli bedt for, de menneskene som trenger forbønn. For de har allerede sett han. Han som er min tros opphavsmann og fullender. Lev ut fra det du ser. Det står om disse trosheltene i Hebreerbrevet 11:10. At de venter på byen med de faste grunnvollene. Den som har Gud til byggmester og skaper. Troen på Gud skapte i disse menneskene en lengsel etter noe bedre enn det som den nåværende verden kan gi. De lengter etter det himmelske. De lengter, sier vers 16 der i Hebreerbrevet 11, at de lengter etter den by som Gud har gjort i stand for dem. Jeg lengter etter det samme. Og jeg tror du lengter etter det samme. Vi lengter til å se mer av Guds rike på jord. Vi lengter til å se Guds ordning. Vi lengter til å se Jesus Kristus som Herre på et hvert sted, i et hvert menneskes liv. Og så er vi som Abraham at vi lever i, vi representerer, og samtidig som vi lengter til noe som er bedre og evig. Det som har Gud som byggmester skaper. Men du vet, vi har sett Kristus med troens øyne. Og vi har bøyd oss for han som ved sin døde oppstandelse satt oss fri.
og som har gitt oss et borgerskap og et tilhørighet og et annet rike, det gjør oss til et annerledes menneske. Til et annerledes folk. Det gjør oss ikke til sære og rare folk. I så tilfelle så er det ditt valg. Men det var ikke Guds intensjon. Ved troen på Kristus så er vi fremmede, sier Bibelen. Vi er faktisk hjemløse på jorda. Akkurat som Abraham og de andre trosheltene regner seg selv. Fordi at de hadde en identitet, og de hadde, som Filipperbrevet snakker om, et borgerskap i himmelen. Vi er en del av et annet rike. Vi lever under et annet styre. Vi lever under en andre lover. Vi lever under andre ordninger, og vi representerer det overalt der vi går. Vi er styrt av det. N.T. Wright, jeg leser litt av han av og til. Jeg synes han har noen gode ting innimellom. Han skriver det at det å være en kristen er en helt annen måte å være menneske på. Skal vi se om der kom det. Takk skal du ha. A new covenant spiritual life is no less than a whole new way of being human. Hvorfor? For du har møtt den oppstandende Jesus Kristus. Du har blitt fulgt av hans ånd. Du har sett noe. Det gjør at vi lever på en annen måte. Og la meg bare få lov å si det. Det høres jo så flott og fint ut det jeg sier, og det er lett å si ja, amen. Vi vet alle sammen at hverdagen er ikke alltid like lett. Så jeg prøver ikke her å stå og si at jeg har alt på G, og dette er en drøm. Nei. Men jeg vet det funker. Og jeg vet at når ting også er utfordrende og vanskelig, ja, så søker jeg ikke til verdens måte å gjøre det på. Da sier jeg, Herre, hjelp meg. Som Noralf delte om i går, jeg trenger din visdom i dette, Herre. Jeg søker inn i troen for å finne løsningene, hva du vil vi skal gjøre, Herre. Så det gjør at vi får en helt annen virkelighetsforståelse. Vi ser verden på en annen måte når vi ser at Jesus er Herre. Vi ser verden på en annen måte når vi tror at han sitter på tronen. Jeg husker et intervju som Roger Aubrey gjorde med Tony og Matthew Ling helt i begynnelsen av pandemien. Hvor Roger spør Tony og Matthew, hva tenker dere om situasjonen akkurat nå? Mange mennesker er fullt av bekymring og uro, og det er mye uvisshet, og vi vet liksom ikke helt hva som venter oss fremover nå. Hva tenker dere om situasjonen? Og da svarer Tony, kaldt og rolig, og sier han, Christ is on the throne. He's in full control. Kristus er på tronen. Han har full kontroll. Hva var det? Hvor kom det svaret fra? Jo, det svaret kom utifra en mann som hadde lært å sitte ned i Guds nærvær. Som hadde lært å se verden og se livet rundt seg utifra at det er en som er på tronen. En som hadde lært å gi troen næring. En som hadde lært å si, Herre, strekk min tro. Strekk min tillit. Lær meg å se inn i det usynlige. Deretter kunne se, forstå og bedømme det synlige utifra hva jeg har sett i det usynlige. En tro som retter oppmerksomheten bort fra omstendighetene og over på Gud. Jeg har lyst til å slutte av med et ord som jeg fikk. For jeg gikk meg en tur på stien. For å høre Herrens ord i går. Den var fin. Den må du notere deg. Du skjønner, det er en sånn, det kalles for, jeg vet ikke om du visste det, men det er noe som heter Kyststien, rett ned forbi campingen her. Jeg gikk der, og så snakket med Herren, og var litt sånn smånervøs for i dag, og Herre, er det det ordet? Det har vært så mye annet spennende som er forkynt, og er det sidespor det jeg har her? Og så vet du, når vi forkynner, så har vi av og til sånne kamper. Så gikk det her der på stien, og så la jeg merke til at jeg kunne høre sjøen. Og så tenkte jeg, dette var interessant, jeg hører sjøen, og innimellom ser små glimt av sjøen. Ellers var det bare masse trær. Masse trær, og innimellom små glimt av sjøen. Så gikk jeg videre,
Og så kom jeg etter hvert til en ganske bratt bakke. Og tenkte, det er småvarmt. Skal jeg gå opp der og kjenne at det begynner å piple litt på ryggen, eller skal jeg snu? Nei, jeg går opp. Og når jeg kom opp på den høyden, så ble det sånn wow-moment. Der kunne jeg ikke bare se små glimt av sjøen. Du kunne se langt ut den veien ut i horisonten. Og du kunne se langt ut på sidene. Og så la jeg merke til en annen ting. Når jeg var nede på stranda tidligere på dagen og var vitne til en dåp, så jeg at det jeg så fra stranda av, var at det var noen skjær. Og de så jo, uten at jeg tenkte noe på det der og da, men da jeg kom opp der, så oi, nei, men de skjærene var jo nemlig ikke store fra dette perspektivet. Så tenkte jeg på det, herre, dette var jo først og fremst tenkte jeg, Gud, du er en fantastisk skaper. Du har sans for detaljer, du har sans for skjønnhet. Og så gikk jeg og grunnet litt på det og tenkte, hei, det er noe du ønsker å si dette. Og så kom dette ordet til meg. At stien fortsetter. Stien fortsetter. Og så opplevde Hellige Ånd si at du har vært her disse dagene, og så har du hørt forkynnelser, og du har hørt vitnesbyrd, og du har sagt med mennesker som har vært begeistret. Og de beskriver at de har sett mer, og de er begeistret for hva de har sett. Og så er du kanskje i en situasjon hvor du var litt sånn som når jeg gikk nede på stien. Du ser bare glimtvis. Men fordi at stien fortsatte, og jeg gikk opp denne lille bakken, så fikk jeg se enda mer. Jeg opplever bare at jeg skal få lov å oppmuntre deg med å si at stien fortsetter også etter lys og salt. Det ligger mer åpenbaring for alle av oss, foran oss. Men, hør, hvis jeg ikke hadde gått opp der, så hadde jeg måtte bare ta til takke med at det var noen glimtvise ting. Men la din tro få lov å bli strekt. La din tro få næring. Ta så posisjoner deg i hverdagen for mer åpenbaring av han som sitter på tronen. Plant ditt tamarisk. Sitt der og lytt og se mer av han. Stien fortsetter.